Sånn, andre time, hvor vi skal installere Samba og for så vidt bare gå kjapt gjennom det. Ja, så installere først. Hvis du vet nøyaktig hva det heter, så kan du tenke seg at det bare heter Samba. Så kan du som vanlig skrive apt get install Samba, hvis det heter det. Men nå skal vi ta opp et nytt program for moro skyld, som gir et slags, det er det som kalles curses based, altså det gir deg en meny og sånn, men du kan ikke peke og klikke inn, men du kan bruke F10 til å få opp menyen og navigere. Så det heter Aptitude, og da ser det sånn ut. Du er oppe i den øvre delen her oppe, hvor du kan navigere med piltastene, og så nede så kommer det opp en forklaring. Nå kan du da begynne å navigere, du trykker Enter for å gå inn, og så kan du begynne å gjette hva er Samba da, for et eller annet. Nei, ingen anelse hva det er kategorisert under. Det blir veldig vanskelig. Jeg hadde klart å finne Apache da, for at jeg vet det er webservers der, men her også er det masse forskjellig under. Så i stedet for å holde på sånn, for å slå de sammen igjen, så trykker du Enter når du er på en, Enter for å åpne og Enter for å lukke. Og hvis du skal opp i menyen der oppe, så kan du trykke F10, og da kommer det opp menyen, så kan du gå bortover den og gjøre forskjellige ting og tang. Det du som regel har lyst til å gjøre hvis du trenger noe, det er å cancel pending actions. Altså hvis du har bestemt at du skal installere noe og angrer deg, så kan du avbryte det. Ja, men for å finne Samba så er det enklest å søke. Er det noen som husker hvordan vi, eller kan gjette på hvordan vi søker? Ja, der har vi. Nei, det er en bra forslag. Ja. Ja, det kan du også. Ja, det kan du. Veldig bra. Så vi kan bruke F10 og gå til søking. Her borte. Men der står svaret også. Vi kan bruke skråstreken. Akkurat sånn som vi kunne i less, så kan du bruke skråstreken. Så skråstrek. Og noen av dere tar jo praktisk programmering og kommer til å lære om regulære uttrykk. Så da kan dere vite at hatten, det er starten av linja. Og så vet du at hvis du søker til Samba, så kommer Samba. Og så kan du søke videre. Dock og libs. Og der var den gitt. Den het bare Samba, den. Og det jeg ser nå, det er at de har faktisk da oppgradert til Samba 4 uten at jeg har fått det med meg. Samba 4.1.17. Og da ser dere at det hadde fungert immere godt å bare skrive apt-get install Samba. Jeg hadde sluppet all den søkingen her. Men som sagt, skråstreken for å søke, så trykker du Enter. Og hvis du skal søke igjen, så trykker du bare N for next. Så kan vi søke oss gjennom alt som har med Samba å gjøre. Når du har funnet enda ute etter, så kan du jo klikke på den. Altså trykke Enter og få enda mer informasjon. Eller du kan gå ut igjen, men det vi skal det er å installere. Og da kan vi nok en gang bruke F10 for å komme opp på menyen. Eller vi kan trykke I for install. Nei, det kan vi ikke. Vi kan trykke pluss for å installere. Tror jeg. Pluss, ja. Ok. Sånn er det. I ga meg informasjon, pluss legger til. Og når jeg trykte på den, så ser dere at det ble valgt flere andre ting. Samba Common og Samba Common Bin og bla bla bla. Så på en måte Aptitude, den viser avhengigheten og så videre. Aptitude er mest nyttig når du ikke vet helt hva ting heter. Når du har valgt det du skal installere, så trykker du G. Og da står det her alt det som kommer til å bli installert. Og da ser du at Samba har masse avhengigheter. Nå kom det til og med noen Python-moduler med her også. Hvis det der, og der er den pakka du valgte, det var Samba, det resten var avhengig. Hvis du synes det her lista så bra ut, så trykker du G en gang til. Og da laster den ned alt sammen og installerer det.
Så mens det der skjer, så kan vi ta en sup av kaffen og litt sånn. Det tar ett minutt. Neida. Nei. Jeg skal ta og gjøre det. Men poenget er at hvis du ikke vet hva den heter, så er det enklest å søke i Aptitude. Men det finnes andre verktøy som lar deg søke om. Så det er ikke noe, du må ikke innom her. Det var en hånd der nede. Ja, når man installerer Samba, blir det installert på en server, blir det installert på datan din, eller sånn så videre. Er det noe man kunne gjøre en gang per datamaskin? Altså, alt vi gjør når du er innlogget med Putty på serveren din, er på serveren din. Vi installerer ikke noe på din private bærbare eller noe sånt. Og da betyr det også at installasjonen, den gjør vi bare en gang. Men å konfigurere, det kan vi jo gjøre flere ganger hvis vi vil endre på ting og tang. Men hvis man går på en annen server under andre forhold som ikke er skolen for eksempel, da kan man laste seg opp nytt igjen? Ja, sannsynligvis er det kanskje satt opp fra før da. Det vet du ikke. Hvis ikke, så må du installere det. Akkurat som, det er jo ikke noen forskjellig egentlig fra din egen maskin. Du installerer de programmene du trenger. Når du er ferdig, så står det nede så at du skal ta return to continue. Og så da er vi tilbake her. Men nå skal jeg slutte. Q for å slutte, eller bruke menyen. Og så bare for å, skal vi se. Som sagt, hvis du vet hva ting heter, så bruker du bare apt-get install. Og nå skal jeg installere en tekstbasert nettleser som heter Lynx. Og det er veldig mye enklere det, hvis du vet hva ting heter, enn å bruke Aptitude. Da er Lynx installert, så kan jeg bruke Lynx til å se på UiB sin hjemmeside. Og den ser sånn ut når den er tekstbasert. Og det her er faktisk en veldig god måte å sjekke hvordan nettsiden er strukturert. Om de er godt strukturert og så videre, for å gå inn en tekstbasert visning. Og en tekstbasert visning er forresten det blinde folk ser når de bruker nettsidene våre. Så det er en måte å sjekke om nettsidene er universellt utformet. Q for å komme ut av Lynx. Jeg bruker som regel Lynx bare til å slå opp kjapt i dokumentasjon og sånne ting. Det er ikke noe sånn at jeg sitter i Putty og leser Dagblad. Jeg har ikke kommet så langt. Ikke så nødvendig. Hva ønsker jeg for å komme inn dit? For å åpne nettleseren? Ja. Lynx heter kommandoen. Ja, og så skriver jeg bare domenenavnet jeg vil starte på. Så du kan prøve Himollo, se om det er noe kult. Nå er vi på innsida der, kommer det gitt, ja. Ja, så her har vi menyen vår, bla bla bla, masse bla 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 bla, masse nedover. Det som man av og til kan merke da, er at hvis selve det du skal lese kommer helt nederst her, så blir man jo gæren da, som blind stakkars som må navigere deg gjennom alt det her før du kommer til innholdet, hvis det i det hele tatt er noe innhold. Men som sagt, Lynx mest for å bare kunne slå opp i dokumentasjon eller teste din egen server. Så du kan si Lynx, LPC 161, himolde.no, så hadde vi vel en fil som jeg kalte fil.tekst. Ja, hallo står det i den, da funker det. Greit, da har vi Aptitude og apt-get. Og som sagt, det som jeg vil at dere skal gjøre innimellom, vi skal automatisere det etter hvert, det er å kjøre apt-get upgrade. Nå skal jeg kjøre det. Men det er tydeligvis, jeg har ikke gjort, det har jeg nettopp gjort. Men hvis dere ikke bruker Aptitude, så må dere også huske på å oppdatere indeksen først. Så egentlig må man gjøre det om en rekkefølge. Så oppdaterer indeksen over hva som finnes av pakker. Og kom igjen da. Det der er en sånn typisk operasjon hvis alle sammen gjør det samtidig. Så går det tregt for at vi har virtuelle maskiner på den samme serveren. Så etter at du har oppdatert indeksen, så kan du sjekke igjen om det er noe å oppgradere. Og det var det. Og sånn er ofte virkeligheten at
du må oppdatere for å se sikkerhetsoppdateringene. Så her ser du at det er oppdatering for Apache, og det er noen DNS-greier, det er det ofte at det er, og selve operativkjernen er der, og i det hele tatt masse. Nå skal ikke jeg gjøre det akkurat nå, så slipper vi å laste det ned, men husk det. Hvis dere bruker Aptitude, så tar den alltid og sjekker først om du har oppdatert indeksen. Og hvis det er sikkerhetsoppdateringer, så vises det der, og så videre. Så Aptitude er ikke så dumt, for den gjør på en måte bakgrunnsarbeidet for deg, mens i Apt-Get så må du vite hva du skal gjøre. Og hvis du da glemmer å oppdatere indeksen, så tror du at ting er i orden, og så er det faktisk ikke det. Apt-Gate Update må kjøres, og så Upgrade etterpå. Greit. Vi har nå installert Samba. Det første vi kan sjekke er om den kjører, da. Service, Samba, status. Og da står det vel inactive, står det. Jeg vil prøve å starte den, da. Se om det skjer noen forskjell, da. Ja, den masked, står det. Ja, vi får se om vi klarer å få den til å starte etter hvert. Det er ikke sikkert. Ja, nå står vi i ETC Apache 2. Vi kan jo gå inn i enten Samba eller SMB, så nå ser vi at det er Samba sånn som det skal være. Og der er det egentlig bare én fil som vi trenger å bry oss om. Det er SMB-conf. Den kan du åpne i editoren din og begynne å lese. Og den er veldig godt dokumentert. Det betyr at du kan bruke filer som dokumentasjon. Bare å lese nedover. Bla, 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 bla. Og det er ikke så dumt. Hvis du allikevel kjører deg fast, så kan du slå opp i læreboka. Det hjelper av og til litt, men den beste dokumentasjonen er en mannside som heter bare smbconf. Altså en del konfigurasjonsfiler har manualsider for filer. Så mann smbconf, den skriver om filformat og hvordan ting er bygd opp, og her står det masse rart. Så for eksempel svar på alt i den oppleggen som dere får etter hvert står inni her. Jeg er litt skuffet over at Samba ikke så ut til å kjøre, men det er noe greit. Vi kan jo sjekke om den er på lufta. Map Network Drive. Ja, Z er en fin bokstav. LPC161 i Molde.no. Bare se om den svarer i det hele tatt. Se der, ja. Den er der, den, men det er ikke noe under der enda. Vi har ikke definert hva som skal listes opp. Men den ser noe ut som den er der, da. Det er noen god start, det. Ja, nå står vi jo allerede i Samba, men vi kan jo godt ta hele stien nå. En sånn fil, den er bygd opp av avsnitt. Og nå tar jeg det bare litt sånn on the fly. Avsnittet, de er markert med hakeparenteser. Også et ord inni, og så en avsluttende. Og da skjønner dere at det globale avsnittet, det er en sånn standardting som er innstillinger som gjelder for hele serveren. Og nedover her så er det noen ting som er lett å skjønne, sånn som workgroup. Det er noe Windows-greier som identifiserer den gruppa serveren din tilhører. Her kan du slå på WinS-support, altså bruke WinS i stedet for NetBIOS. Du kan fortelle hvilken grensesnitt den her skal koble seg til. Du kan se hvor logfilene havner. Det er ikke så dumt å vite. Ikke overraskende så havner de i var log samba. Og så er det en logfil per maskin. Skal vi se om jeg ble logget i sted? Det er ikke sikkert jeg ble det. Altså. Var log samba. Jo, ser dere her? To logfiler. Den ene er på IP-adressa jeg har, og den andre er på navnet på maskinen min. Men, så den logger altså aktiviteten per maskin som kobler seg til. Riktignok så gjorde jeg ingenting, så filen er tom da. Men det ligger noe der. Ja. Unix password sync. Ja, kanskje det
Da vil den prøve å synke endringer over. Kanskje det. Vi får se om vi har lyst til å ha det på eller nei. Ja. Skal vi se. Security. Nei. Ja. Ja, ok. Nå har vi byttet til... jeg må oppdatere forelesningen, ser jeg, for at nå har de byttet til Samba 4 uten at jeg har fått det med meg. Så dere kan gå et blad i den forelesningen jeg har, og så skal jeg legge ut en ny igjen hvor jeg oppdaterer hvordan det er på Samba 4. For den vanligste og viktigste innstillingen før, det var en som het Security. Og det er den jeg snakker om i forelesningen min, og da kunne du velge hvordan sikkerhetskontrollen skulle ha. Om det skulle være basert på bruker, eller om du skulle koble deg til en annen server som lå bak, eller andre ting du ville gjøre med den her. Men nå ser du at vi har byttet ut det her med noe som heter server role. Hvordan den skal fungere. Og det vi skal ha, det er standalone server. Men jeg lover i kveld å oppdatere forelesningen, så dere får en som er riktig for Samba 4 også. Nedover her så står det litt hvordan ting lagres og sånn. Og det er litt viktig å få med seg, for det betyr at det som står i læreboka ikke nødvendigvis er riktig. Når du bruker SMB password i læreboka, så snakker du om at det blir lagret i en spesifikk fil. Her havner det et litt annet sted. Og det er kanskje ikke så nøye hvor den havner. Den havner en plass. Jeg tror vi skal slå av synking av Unix password. Rett og slett fordi at nå skal vi drive og leke med Samba, og kanskje vi setter et svagt passord på Samba også. Da vil vi ikke at det svake passordet skal bli synket tilbake til den Unix-kontoen din som du bruker for å logge inn på serveren. Så vi kan gå og sette den til no akkurat nå. Og så nedover her så skal vi hoppe elegant over, fordi at denne skal ikke fungere som en domenekontroller. Men her kan du angi sånne ting som man er vant til å angi på Windows. Hvilke skript skal kjøres når en bruker logger seg inn? Såkalt login-skript. Så ser du her at det er koblet til profiler og bla bla bla. Hopper elegant over det. Vi skal også hoppe over printere som kommer etterpå på slutten. Den viktigste biten er det som kalles Homes. Det er et avsnitt som er magisk. Så det kan du ikke definere selv. Den tar rett og slett og definerer et share for hver enkelt bruker på maskina. Så når den finnes, så finnes det et share som har mitt navn. Men det finnes ikke noen andre enn det. Og tilgangen er styrt med det som heter valid users, også en magisk her inne som er knyttet til den innlogget brukeren. Og grunnen til at dette finnes er for så vidt det samme som jeg spør om i Apache-oppgaven. Hvordan skal vi få tilgang til hjemmeområdene til alle brukerne automatisk uten at vi må gå inn og definere nye shares for alle sammen. Så Homes gir deg magisk for alle brukerne med en gang. Hvis du trenger å opprette ting manuelt, vi ser om de har det her. Nei. Hvis du har lyst til å opprette et share, bare for noe annet, skal vi se om vi kan ta og sette den inn ja. Her. Så gir du bare et navn, hva ressursen skal hete. Da kan den hete documents, for eksempel, eller ja, whatever. Og så er poenget at du gir en sti til hvor du finner det her. Minner det her om Apache med virtual host og document root, akkurat samme tanken. Så sier vi path at den skal hente ut ting fra var, og så har du kanskje lagd en mappe som heter documents der, for alt jeg vet. Da har du sagt hva som skal vises i det share, og så skal du etter hvert da fortelle hvem skal ha tilgang. Så
Skal det være en spesifikk bruker? Skal det være en gruppe? Skal de ha skrivetilgang? Eller bare lesetilgang? Skal det være mulig å finne det share her bare ved å browse? Altså ved å ikke vite hva det heter, eller må du vite det på forhånd? Og det der er det obliggen går ut på, så jeg skal ikke ta og gjøre det nå. Som standard så er browsable satt som nei for homes. Og det er rett og slett en sikkerhetsgrunn til det, for det er ikke så lurt at andre folk kan begynne å gjette alle brukernavnene på systemet. Men hvis det er browsable, så kan det jo det, for da dukker alle sammen opp. Så akkurat nå så skal jeg prøve å sette den på yes. Og så prøver vi å laste Samba på nytt og ser om vi har litt mer flaks. Ja. Skal vi prøve å mounte opp igjen da. Har vi en fra i sted da? LPC, nei. Vi hadde den der, men ikke sånn som jeg vil ha den. 161. Ok, vi har sagt at den er browsable, som betyr altså at vi kan finne den ved å browse, altså bla igjennom. Så hvis det her funker nå, så skal jeg kunne finne min egen mappe ved å browse inn der. Oi! Se da! Oi, kjempekult! Documents og Homes. Og så er vi ikke helt i boks der, for muligens fordi at vi ikke har definert noe brukere. Skal vi se om den der Documents virker da? Ja, der ble vi spurt om å logge inn. Så det er i hvert fall... Vi har kommet ganske nærme å komme i mål nå. Jeg tror vi skal prøve å opprette en bruker for meg, sånn at jeg faktisk kommer inn. Og så skal jeg... slå av den der browsable. Bare se om det har den ønskede effekten at mitt brukernavn forsvinner. Det som er litt slitsomt når du kommer til å holde på med det her, det er at Windows av og til husker hvordan det var i stad. Så dere gjør en endring i Samba, og så går dere tilbake til Windows utforsker og prøver å koble opp en disk, og så ser dere ikke endringen. Og det er fordi at Windows driver og husker ting og tang, og da er det av og til at man bare må ta tida til hjelp for at den skal glemme det. Eller man kan selvfølgelig logge ut av Windows-maskinen og inn igjen, det er veldig kjedelig. Ja, cancelled. Og nå fikk vi... ja, det funket! Yes! Så Documents dukket opp, men brukernavnet mitt? Borte! Så for å klare å gjette på hvor den er, så må du vite brukernavnet mitt. Og det er ikke alltid at det er eksponert. Men nå skal vi opprette en passord for han brukeren min, sånn at jeg faktisk klarer å logge inn på filene mine. Det må nå være et mål. Så her står det altså at du skal gjøre det her, og vi skal legge til bruker, for det er første gangen jeg har den. Så Samba, password, add user, og da må det brukernavnet matche det brukernavnet jeg har på filsystemet, ikke sant? Hvis ikke så, det her er litt slitsomt, men det er på en måte en dobbeltkontroll. Du må være registrert i Samba, og du må være bruker på maskiner med samme brukernavn. Og det er fordi at vi har valgt den her standalone server som config. Og da skal vi ta et veldig dårlig passord. Så går det jo an å håpe at vi kan map network drive, LPC 161, imole.no, og nå, siden det ikke er browsable, så må jeg vite hvor den ligger, og da er det altså rett og slett domenenavnet, eller navnet på serveren, skråstrek, brukernavnet mitt, i tilfelle her, Hans FN. For dere så er det altså stud, whatever dere har. Ja, vi skal ikke reconnect. Men jeg skal connect using different credentials, for det er ikke de samme som jeg har logget inn på Windows-maskinen min, men noe annet. Og brukernavnet, det er Hans FN, og passordet er dårlig. Eller noe annet enn det, men...
Det er ikke alltid det her går på første forsøk, altså. Men ja, men gjorde ikke det. Er det ikke gøy? Her oppe står det at vi er inne på serveren lpc161himmel.no i mappa Hans FN, som er mappa til bokstaven Z på min laptop nå. Her inne ligger ting og tang. Her ligger det en viktig fil. Hvis ting fungerer som det skal, så kan jeg opprette en ny fil. Skal vi opprette et tekstdokument? Og det hadde jeg ikke. Og da må vi gå inn og se, er det satt begrensninger sånn at jeg bare har lov til å lese, kanskje? Prøv å lese først da, se på den viktige fil, om det er vanskelig kommando å endre det opp. Ja, så jeg kan lese i alle fall, men ikke opprette, ser du til. Da får vi... Så der ligger setten min fortsatt. Skal vi gå tilbake og se om det er noe i konfigurasjonen da, som har nekta meg. Read only, jeg liker yes. Høres ikke det ut som bare lesing? Jo. Det er ikke vanskelig det her. Ok, da endrer vi den til no. Og så må vi reloade konfigurasjonen. Og så prøver vi igjen. Nå trenger jeg ikke mappe network-driven på nytt, for jeg er allerede inne. Og så prøver vi å opprette en fil. Og så skjer det her. Den husker det. Det er utrolig irriterende, altså. Så nå er spørsmålet. Første vi prøver er å koble fra. Da kan vi høyreklikke på den, og så sier vi disconnect. Og så tar vi map på nytt. Og så velger vi den vi nettopp hadde. Og connect using different. Og så... Og så håper vi at det går bra den gangen her. Vi er jo alltid optimister. Se der, ja. Samba. Og så skriver vi hei, selvfølgelig. Og så lagrer vi sånn. Så testen nå må være å gå tilbake på Linux-serveren og se om den filen faktisk ble opprettet der. Da bytter vi screen. Og så går vi til hjemmeområdet vårt. Så nå er jeg hjemme i mappa. LS. Samba. Den er der. It works, som vi pleier å si. Så jeg er altså på, nå er jeg på laptopen min. Her er jeg mappa opp en mappe på Linux-maskinen. Jeg opprettet en fil. Og den dukket på Linux-maskinen, akkurat sånn som den skulle. Og innholdet i Samba, den er hei da. Vi kan godt åpne med Nano for morges skyld. Hvis jeg nå skriver hei en gang til, og hei en gang til, og lagrer. Og så går jeg tilbake i Windows Utforsker og åpner den. Så står det hei, hei, hei. Riktig nok så mangler linjeskiftet, for det at Notepad er et dritprogram. Hvis vi tar og velger Notepad++, så ser vi fine linjeskift. Jeg kan ikke få sagt det sterkt nok at Notepad bør brennes og fjernes fra jordas overflate. Hele poenget er at det vi har fått til nå er at vi har filer på Linux-maskinen vår som vi klarer å eksponere på Windows. Vi kan redigere og styre med dem på Windows, og det speiles tilbake. Og det her er med verktøy som er standard. Altså vi bruker Windows Utforsker. Du trenger ikke installere noe som helst ekstra på Windows. Og det funker fra Mac. Så det her er faktisk ganske kult. Men det var kanskje noen som så at den fikk en litt rar farge. Samband. Vi har en viktig fil der som er svart. Og samband fikk grønn. Og siden jeg ikke husker hva de fargekodingene er for, så tar jeg ls-l. Ser dere at den samband-filen ble opprettet med rettigheter read og write? Det er jo fornuftig. Altså en fil som du skal kunne lese og skrive. Men den har også hengt på x-en. Og det er rett og slett fordi at Windows har ikke det konseptet med read, write og execute. Så når du oppretter en fil i Samba, så du oppretter den på Windows-maskinen, så må du bestemme deg for hvordan den filen skal være synlig, eller hvilke rettigheter den skal ha når den havner på Linux-maskinen din.
Og det der kalles en mask, så vi kan jo ta det også. Men nå begynner det å bli ganske avansert. Men det er i hvert fall grunnen til at den får den der X-en, er at det er forskjellige sikkerhetssystem i Windows og Linux. Og Samba prøver å mappe imellom dem, men det gjør det ikke perfekt. Der har vi en. Git. På den samme create mask. Og den, det den sier, det, at det er hva du skal tillate at sklir igjennom. Standarden fra Windows er på en måte at alt er tillatt. 777. Men den her sier at jo, vi skal slippe igjennom alt for brukeren, men for gruppe og andre så tillater vi ingenting. Så hvis vi har lyst til å få bort den der X-en, så skal vi altså ha... Husker noen som husker det? Hva er det vi vanligvis har? Vi har 644 for å lese og skrive. Og så, så for å få bort X-en så skal vi ha sånn. Da vil vi prøve å ta reload. Dette, nå har jeg hatt så mye flaks, ting har liksom funket mye nå, så nå skal jeg prøve å opprette en fil igjen. Og målet er at vi skal få en fil som ikke har med X-en. Og grunnen til at jeg ønsker det er at filer som jeg oppretter i Windows er som regel ikke kjørbare program. Det er dokumenter, det er tekstfiler, Word-filer og så videre. Og når den Word-filen havner på Windows, nei, på Linux, så skal du ikke kjøre den som et skript. Så vi får nå bare se om det funket. Ny fil. Samba 2. Nå gidder jeg ikke skrive noe inn. Og så funket det ikke. Så enten så må vi altså koble til på nytt, eller så må vi restarte Samba. Det kan dere få teste på egen hånd. Det gidder jeg ikke bruke tid på. Men det er grunnen. Det er den maskingen, og det er derfor når det sto 0-0, så ble det ingen rettigheter til gruppe, og ingen til andre. Skal vi se. Der var vi. Hoppe tilbake. Og det er styrt av create mask for filer, og directory mask for mapper. Det er ikke viktig å endre den fra 7 til 6. Men det at det er 0-0 på her borte, det er ganske greit. For det betyr at du gir ikke tilgang. Okay. Du oppretter en fil lokalt på din maskin, og så overfører du den til Linux-maskinen, og da sikrer du at det er ikke noen andre enn du som kan lese den. Hadde så 777 for eksempel, så hadde du gjort det sånn at den filen ble lesbar for hvem som helst som hadde tilgang på Linux-maskinen. Så det er en viss logikk her. At ting som er privat på din Windows-maskin forblir privat på Linux-maskinen. Så de her maskene, de er veldig hendige, men litt forvirrende. Så prøv det ut. Men det er tydeligvis... Nei, vet du hva? Jeg må bare prøve om vi får det til. Så vi tar og disconnect igjen, og så ser vi om det går. Vi har hatt flaks. Kanskje vi har flaks en gang til. Da må vi lage en som heter Samba 3, da. Skal vi se der. Nei, det var mange vinduer, men skal vi se sånn. Nei, ok. Da må du kanskje starte hele Samba-serveren på nytt. Det er jo lett. Det er restart i stedet for reload. Men nå sa han at den feilet til å gjøre det, så gudene vet hvorfor han sier det. Men vi får det nok til, altså. Det er den der create-masken som skal være 6 i stedet for 7. Men nå gir jeg meg. Nå lar jeg den være. Vi skal bare scrolle litt lenger ned her. Så her var den der ene som jeg lagde i stad, dokument, så vi så jo at den dukket opp. At når vi tok Map Network Drive og... Skal vi se. Sånn, browse igjen bare, så ligger den der. Vi får en feilmelding fordi at den peker til en mappe som ikke finnes på filsystemet. Kommer jeg på akkurat nå. Jeg sa jo at den skulle være var dokument, så det finnes ikke. Ja. Inn på den siden, redigeringssiden selv. Den
Ja, nå må du forklare hvilken side du vil inn på. Nei, den Samba sin direkte side, eller det kan man kalle koffingen. Det er bare en tekstfil, så den kan du åpne med Nano eller det verktøyet du foretrekker. Jeg bruker alltid Vim, men det er fordi at jeg synes det er best. Så nå er vi ETC Samba, der ligger det en fil som heter smbconf, og den kan du åpne med din favoritt editor, Nano kanskje. Ja, så vi tar den siste biten nederst på den filen, og så skal vi, tror jeg, gi oss. Nederst så ser dere at vi kan definere printere, som er det vi skal hoppe over. Så i obliggen da, det som skjer der er rett og slett at dere får en litt strippende SMB-konf av meg, og så skal dere prøve å sette opp den på riktig måte. Og da er det lov til å la seg inspirere selvfølgelig av default-filen, men den skal faktisk vekk. Rett og slett bare for å trene, hvordan lager vi for alle brukere, hvordan lager vi spesifikke shares. Men det her er lett. Det er, sammenlignet med Apache så er det her barnemat. Og det funker. Nesten i alle fall. Fikk ikke helt til denne create-masken vår da, men vi får nå se. Skal jeg hoppe kjapt tilbake til forelesningen, bare for å se om det er noe vi har glemt. Konfigurasjon, ja. Avsnitt. Og det er bare avsnittsnavn. Det er to standarder som alltid finnes. Det er Global og Homes. Og vi vet at Homes hadde en veldig spesiell rolle, fordi den definerte for alle brukerne automatisk. Og samme rollen har for så vidt Printers, men den hopper vi over i det kurset her. Bla, bla, bla. Bla, bla, bla. Den her sto ikke i fila vår, men jeg regner med at den fortsatt er støttet. Hosts allow, som forteller litt om hvilke som har lov til å koble seg til. Og hvis vi lurer på om det fortsatt finnes, så går vi tilbake til der. Og så åpner vi mannen sine, smbconf, og så søker vi etter hosts allow. Og den er der fortsatt. Det er den som bestemmer hvem som har lov til å koble til. Hvis du ikke sier noe, så har alle lov. Og det der kan jo være veldig nyttig, for nå står den her serveren min, LPC161, og er åpen, vidåpen for hele verden. Hvem som helst, russisk hacker, vær så god, prøv å logge deg inn. Kan være en idé å begrense det til høyskolen sitt nettverk, eller et nettverk som er styrt av den bredbåndsleverandøren som du bruker hjemme, eller sånne ting. Så det er ikke alt som er med i den eksempelfilen. Logging har vi sett på. Her ser dere den gamle måten å sette opp sikkerhet. Så det her er sånn som det er i Samba 3. Ops, ops. Samba 3 måte å gjøre det på. Jeg skal oppdatere presentasjonen så du får det for Samba 4. Og bare for å gjenta det. For Samba 4 så er det server role som styrer det samme. Ok? Security i Samba 3, server role i Samba 4. Ute i den store verden så er det sikkert masse, masse Samba 3 som er i bruk. Og det her minner veldig mye om et annet sånn skifte som vi har hatt, fra Apache 2.2 til Apache 2.4. Sånn er livet. Ting går litt grann fremover, og det endrer seg litt. Vi takler det. Vi hopper, hopper, hopper. Homes, samme som vi nettopp så. Her er et eksempel på en felleskatalog. Altså en mappe som er åpen for alle sammen. Du kan ha med en kommentar som beskriver hva det er. Du har en sti, og det her er bare et eksempel. Vær så snill og ikke kopier det her i oblingen din. Heller ikke kopier fra boka. Bruk sunn fornuft og tenk på selv. Hvor ville du lagt noe sånt på filsystemet? Og så er den her browsable, men siden det er felleskatalog, så er den bare read-only, så de kan ikke endre der. Det er rett og slett for å lese. Tenk på at du har samlet referater fra diverse ting, eller ting som ikke skal endres i alle fall. Så kan du opprette en ny mappe for kontoret. Og da står det felleskatalog for kontoret, og mappen ligger i datakontoret, og den er også sånn som du kan finne uten å vite hva den heter. Og så ser dere at det er en annen måte å si at den kan være skrivbar på, i stedet for... I sted så brukte vi read-only er like no.
Det funker, eller du kan si writable er like yes. Så det, det oppnår akkurat det samme, men det er støtte for to måter å si det samme på. Og for å gi tilgang til den her, så kan du bestemme hvem som skal få lov til å skrive. Og hvis det står en alfakrøll foran, så betyr det rett og slett at det er en gruppe. Det er ikke én bruker som heter kontor, men det er gruppa kontor. Ja, men hva fader er det da? Jo, grupper, det har vi på maskinene uten at vi har snakket noe om det. Når vi gjør sånn ls minus l, så vet vi at den første, det er eieren, og det neste er gruppa. Så alle dere, dere har en bruker, og så har dere en gruppe, som er dere selv. Hvis dere vil liksom legge til andre brukere i din gruppe, så kan du gjøre det. For å se oversikt over grupper, så er det selvfølgelig i ETC-mappa, og den heter bare group. Og her nedover ligger det masse forskjellige grupper, som regel en gruppe til de forskjellige tjenestene som er installert. Men den som jeg synes er spennende, det er for eksempel sudo. Det er en gruppe hvor jeg har lagt til min bruker. Og det er faktisk den måten dere får sudo-tilgang. Det er styrt ved gruppetilgang. Så alle, for eksempel hvis dere oppretter en ny bruker på deres server, og det kan dere gjøre siden dere har sudo-tilgang. Skal dere opprette en ny bruker? Gjør gjerne det hvis dere vil. Og så kan dere la være å legge han til i sudogruppa, så vil dere merke at han har ikke sudotilgang. Så det er gruppestyrt. Så den her kontor her, med alfakrøll foran, det er rett og slett en gruppe som finnes i den her fila etc group. Enkelt og... Nei, det er sånn det er gjort. Det er sikkert litt uvant, men det er greia. Hvis noen lurer på hvorfor alt er tekstbasert, så er det for at det skal være lett å redigere. Man kan selvfølgelig lage et grafisk grensesnitt som lar deg redigere de her tingene. Og hvis du installerer Ubuntu desktop-versjon, så har du nettopp masse sånne her pek og klikk, akkurat sånn som du er vant til i Windows. Men på en server så er det bedre å redigere rett på filene. Styret. Tenkte at det er enda høyere nivå. Det er ikke kontoret, men det er styret, så det her er superhemmelig, ikke sant? Så det er så superhemmelig at du ikke finner den mappa ved å lete. Så du må gjette at det share heter styre, og det er writable. Og så i stedet for writelist, så kan du bruke, det her er bare en annen måte å skrive writelist på, du kan bruke det med valid users, altså hvilke brukere er gyldige her? Jo, det er styre og sjefen. Sjefen er da en konto som heter sjefen, mens styre er en gruppe. Og sånn kan vi holde på. Nettloggen, det har vi ikke brukt i det hele tatt. Og vi har heller ikke brukt profiler. Profiler er det samme som vi har på Windows. Når dere logger inn på labben, så tar det av og til litt lang tid. Det er fordi at profilen deres blir flyttet fra en server og kopiert inn på den maskinen du sitter. Så jo mer drit dere har på skrivebord og sånn, jo saktere går det. Så det var for så vidt et hint. Hvis dere bruker maskinene på labben, så pass på å flytte filen deres inn i Documents eller M. Ikke ha det liggende på skrivebordet. For da går det tregt. Og da var vi ferdige. Jeg kommer til å legge ut denne oppleggen i løpet av uka, sånn som dere, de som begynner å bli ferdige med Apache kan se på det her. Men det her er rett frem, og dere så at med bitte litt feiling, så klarte jeg å få det til å virke på forelesningen. Så da er vi ferdige med Samba. Det er det her vi skal få til. Få det til å virke, og ikke noe mer. Takk for i dag.